Shout out, good dog, boys. Hvorfor er du på guttas campus? Jeg er her på grunn av at jeg har vansker på skolen. Får nesten aldri noe gjort. Og... Hedde, du skammer deg. Ja. Jeg bekymrer meg for at jeg ikke er nok motivert når jeg er på videregående. At jeg ikke gjør det jeg skal, at jeg bare driter i alt. Så ikke sitt her og tenk at jeg er for dum, jeg klarer ikke dette her, jeg kan ikke matte, jeg kan ikke norsk. Alle her kan bli bedre, men du må ikke være god for å starte. Du må starte for å bli god. Men jeg tror ikke det at jeg kommer til å bli en veldig annen person. At jeg kommer til å bli en sånn god gutt med fin klær og skal være helt stille og spør om ekstra. Det tror ikke jeg. Jeg tror bare at jeg kommer til å klare meg gjennom dagen. Tro på meg selv. Tro at jeg kan få det til selv om det er vanskelig. Stjerne i gangen. Jeg har aldri en gang i mitt liv. Nå er stjerne i matte på fantastisk bra. Hei, det er Omar som ringer. Halloen, du. Ja, nå er jeg spent. Vi har hatt en ny gutt her. Kjære gutter, boys! Hjertelig velkommen til lanseringsfest. Mitt navn er Omar Mekki, jeg er daglig leder i Gutters Campus. Dette er en stor kveld for oss. Vi skal lansere en bok. Og det vil treffe mange spennende folk her oppe på scenen i kveld. Klippet dere akkurat så er åpningen fra noe vi er kjempestolte av, nemlig en dokumentarfilm om Gutters Campus som ble vist på NRK i løpet av januar eller februar. Den er produsert av noen som er godt kjent for å ta seg verden rundt, men denne gangen har de lagt ut på en spennende reise sammen med oss. Disse to har også påtatt seg å være konferansier her i kveld. Ta vel imot Nils og Ronny! Veldig hyggelig. Jeg er altså Ronny, og det... Gjør meg til Nils, dessverre. Selv om i mange folks hode så er det omvendt. Ja. Hvorfor folk tror jeg er Ronny, men sånn er det da altså. Og som vi jo er inne på i filmen faktisk, så traff Nils meg før jeg traff deg. Ja, jeg var 6 år, Ronny var 4. Jeg hadde luftgevær, det hadde ikke Ronny. Og det er faktisk sant, jeg skaut den før jeg snakket med henne. Opptatt av bevegelig mål, ja. Det var sånn det var. Vi har jo fått gleden av å følge Gutters Campus døgnet rundt med kameraer. Og vi skal jo ha da en, nå har dere sett litt grann, men vi skal jo, det er jo nesten verdenspremiere her i dag da. Når vi skal, nesten? Ja, det er jo en verdenspremiere, unnskyld. Vi skal se noen utdrag i løpet av kvelden. Ja. Men... Skulle du ha et kamera? Ja, vi klarer jo ikke å la være å filme. Du klarer ikke å la være å filme. Nei. Jeg klarer det kjempebra. Omar gjør seg så godt på kamera, vet du. Jeg gjør det. Vi kjenner jo deg, Omar, som en fantastisk leder for Gutters Campus. Vi har hørt mange si det før, men vi har jo bodd med deg i 14 dager. Jajamän. Og sett hvordan du har håndtert det. Men du, har jo, eller, du er jo en av de som grunnla Gutters Campus. Og det skal du snakke litt mer utførlig om etterpå, men hvorfor Gutters Campus? Jeg var en del fagfolk som lenge har snakket om, altså opptatt av de som ikke passer inn i de helt vanlige skolerammene. Så er det mange tiltak, det er tiltak for jenter, det er tiltak for ulike grupper, ulike opplegg, men det har ikke vært noe spesielt for gutter. Så hørte vi om Drengeakademiet i Danmark, som hadde 100 gutter på camp om sommeren, med veldig gode resultat, og så fant vi ut at nå er det på tide å få noe som er skreddersydd for gutter. Og så fikk vi Gutters Campus til Norge. Ja. Kort fortalt.
Og det skal vi høre mye mer om etterpå. Mye mer. Du er jo, har vi lært deg å kjenne, som en fyr som er vant til å få det akkurat sånn som du vil. Og på tross av at vi har fått beskjed om at vi skal lede det, så var det én ting du insisterte på at du skulle gjøre selv. Ja. Vær så god. Takk for det. dette var en ting som jeg ikke kunne lage fra meg, nemlig å ha æren av å invitere Oslos ordfører til scenen for å holde en hilsen til dere alle. Så vær så god til scenen, Anne Lindboe. Tusen takk, Omar. Dette her har jeg gledet meg skikkelig til. For det at når det er liksom både filmpremiere, boklansering og guttas campus på en gang, det er et kinderegg av de sjeldne. Så tusen takk for at jeg fikk lov til å komme hit. Det å være ung i dag, det er ikke lett. Det er utrolig mye krav og forventninger. Man skal passe inn. Og de største kravene, de stiller man kanskje til seg selv. Og da er det ekstra sårt å oppleve at man kanskje ikke lykkes. Når jeg var barneombud, så jobbet jeg mye med barn og unge som sleit med utenforskap, som sleit med ikke lykkes helt på skolen. Og det jeg så alt for ofte, det var at vi ga opp. Vi hadde ikke ambisjoner på vegne av de barna som ikke fikk til ting. Det vi kanskje valgte var at ja, du kan få lov å sitte og tegne litt, du. Eller du kan få gå på tur i skogen eller stekke vafler. Så tar vi bort alt det som er vanskelig, og så er på en måte problemet løst. Og jeg glemmer aldri historiene fra noen av de barna jeg møtte, som hvordan det føles å ikke bli trodd på. Det de ville var at noen skulle ha ambisjoner på deres vegne. At noen skulle trodde at de kunne få til ting, at noen kunne følge dem opp og støtte dem. Og så kom de hjem med tom arbeidsmappe og hadde egentlig ikke lært noen ting. Og derfor så synes jeg at det som dere holder på med på Gutta Campus, og dere får til der, det er bare så uendelig fantastisk viktig. For dere gjør jo akkurat det. Dere ser potensialet i hver eneste gutt, som kanskje det kan være liksom, er litt rampete, eller litt ikke så motivert på skolen, det kan være vanskelig hjemme. Det er mange grunner til at man ikke får det helt til, men dere tror på at gutter kan klare det. Så stiller dere noen krav. Dere har ambisjoner på guttas vegne, men det aller, aller viktigste, dere følger opp med fantastiske lærere som spesialtilpasser, som gjør ting på guttas prinsipper. Dere gir ikke opp. Resultatet, det ser vi jo her i dag. Fantastiske influensere, kalte dere litt i stedet. Dere har fått til utrolig masse, og det er så gøy å se på. Så vi vil ha mer av dette. Dere begynte i 2018. Oslo har jo vært, jeg er veldig stolt av det. Nå er det mange andre kommuner som følger etter. Dette mener jeg også er et fantastisk eksempel i forhold til det å gjøre ting på litt nye måter. Ikke sant? Når ting ikke funker da, når vi ser at det er mange som faller utenfor skolen, skal vi fortsette å gjøre det samme vi alltid har gjort? Nei, det er antageligvis ikke en god idé. Så det at både næringsliv, kommune, private aktører, forskningsmiljøer, ideelle stiftelser og så videre, samarbeider og får til prosjekter som dette, det er vi helt avhengig av for å løse de ganske store utfordringene vi står på når det gjelder både skolefrafall og utenforskap som alt for mange opplever på Oslo, men også andre steder i Norge. Så tusen, tusen takk for den fantastiske jobben dere gjør. Jeg er så stolt over å ha guttas campus i Oslo. Så glad for den jobben dere gjør, og hjertelig til lykke og gratulerer med dagen. Hurra for dere! Veldig bra. Kjør på. Skal vi se, Anne. Bare et litt øyeblikk. Vi fikk jo høre at det var én ting du ønsket deg mer enn noen ting. Og det var et bilde med oss to. Ja. Var det jeg visste, ja. Det var vel egentlig derfor du sa ja til å komme. Nå var du heldig nå. Tusen takk. Det var stas, det tenker jeg. Omar, du nevnte i ditt lille omriss av kvelden at det skal skje mye oppe her. Det vi synes er høydepunktet er jo at vi skal få et par av gutta fra guttas campus, et par av gutta fra filmen skal komme opp her etter hvert. Så det er noe å se frem til. Veldig bra, gutter. Men før det, selv om kanskje jeg og Ronny ikke opplever det sånn, så er jo dette faktisk en boklansering. Og ikke en filmlansering. Og ja, det er rart for oss å tenke.
at ikke vi er midtpunktet. Og det skal altså da lanseres en veldig spennende og veldig viktig bok her i kveld. Og en bok, den gis da ut på et forlag, og forlaget i denne sammenhengen Cappelen Damm. Og hva vel da mer naturlig enn å rope på administrerende direktør i Cappelen Damm, Sara Villand. Der er hun. Men før vi slipper deg til. Skal jeg begynne å svette? Ja, nei da. Ja. Vi har jo hørt om deg og din bakgrunn, og du havna jo tidlig i fengsel. Nei, gjorde du ikke. Nei. Det var ikke sånn, eller? Det var deg det, Ronny. Ja. Nei, du har gutter. Det har jeg. Som er midt i den alderen, som er den problematikken som Guttas Campus handler om. Ja. Gjør det at du på et eller annet vis føler at det er ekstra viktig å bidra til det som denne boka handler om? Det følte jeg var en lissepasning. Ja, det gjør det. Det er klart at det treffer hjertet jo ekstra nært når du har to gutter. Jeg har en 12-åring og en 15-åring hjemme, som er akkurat midt i dette. Så ja, det gjør det. For det er jo sånn at vi som foreldre, det er vi jo alle tre her oppe, det er liksom én ting som er viktigere enn mye annet, og det er at unga våre klarer seg. Det er at unga våre klarer seg. Det er helt riktig. Og at de får den muligheten, og at alle får den muligheten. Mm. Og at det ikke er forbeholdt privilegierte barn, eller barn som tar ting lett, men at det også er sjansefallet. Ja. Da skal du få lov å fortsette. Takk. Den her var veldig høyt oppe. Kjære alle sammen. Som forlegger så er vi stolte av alle bøkene vi gir ut, men som jeg sa her, alle er jo viktige på sin måte, men så er det noen bøker da, som vi gir ut som føles ekstra viktige. Og som vi er ekstra stolte av. I dette tilfellet så handler det om en bok som vi tror kan utgjøre en veldig stor forskjell. Som kan gjøre livet bedre for veldig mange. For det er dessverre sånn at det er et faktum at gutter topper mange av de mørkeste statistikkene. Avbrutt skolegang, vold, kriminalitet og selvmord. Det kan virke som om skråplanene er ekstra bratt for gutta. I hvert fall når vi tolker de dystre tabellene. Og som mor til to gutter i tenårene, så vet jeg at bekymringen kommer fort. Fordi det er vanskelig å vite når det går galt. Og hvorfor skjer dette? Hva skaper utenforskap? Hvor var det butta, som Lars Aabye Christensen spurte i sitt klassiske dikt Gutta? Guttas Campus er et fantastisk prosjekt som handler om nettopp å treffe gutter. Før det butter. I det avgjørende vippepunktet mellom frafall og deltagelse. Hvordan klarer vi å holde gutta innenfor slik at de ikke havner utenfor? Guttas Campus er kort fortalt et læringsprogram for gutter som står på dette vippepunktet. Guttas Campus bidrar til å bygge karakterstyrke, livsmestring og en følelse av å være en del av samfunnet i motsetning til å stå utenfor. Det er rørende å høre hvor bra det kan gå, at skråplanet kan rettes ut, at vektskåren vipper i riktig retning, særlig når vi vet hvor ille det ellers kan gå. Jeg tror denne boka vil hjelpe alle som vil hjelpe, og samtidig skape en enda større innsikt i hva som skaper utenforskap. Vi snakker ofte om dette utenforskapet som er så farlig, men motsatsen, det er å fremme innenforskap. Sakprosa bør alltid være nyttig og viktig, men her har vi en bok som i ytterste konsekvens kan bidra til å redde liv. Til å skape meningsfulle liv. Til å skape liv der mestring og indre styrke vinner over destruktive krefter. Tusen takk til alle dere som deler denne innsikten med oss. Vi i Cappelen Damm er stolte over å kunne bidra til å dele den innsikten videre. Og så tror jeg nok at det også er en forlagsredaktør for boken, Inger Johanne Holt, som er like stolt og kanskje enda litt stoltere. Og som er neste tale på nå. Tusen takk for meg. Men Inge Johanne, før du begynner da.
Vi har skjønt at dette er den siste boka du er redaktør for. Ja, vet du hva? Det er helt sant. Er det fordi det har vært veldig tøft å håndtere Omar og Co, eller er det... Du vet da. Eller gir du deg på topp? Jeg gir meg på topp, og så er det jo bare gutter, vet du, så det er ikke alltid like greit å holde styr på disse gutta. Virker som du har gjort en kjempejobb. Vi gleder oss til å høre. Godt. Takk skal du ha. Altså, jeg er kjempestolt. Se på denne boka. Her er den altså. Boka om guttas campus. Den er så fersk at den kom til forlaget torsdag ettermiddag. Jeg fikk den i hendene på fredag. Det er bare å glede seg. Ikke minst fordi den har en veldig lekker design, med en god balanse mellom tekst og bilder. Den er stappet med QR-koder med direkte linker til undervisningsopplegg, filmer med mere. I bokas del 2 så har vi samlet en del fagartikler, 3 stykker. Gratulerer gutt! Har jeg lyst til å si. Gratulerer Omar, og gratulerer Knut og Per. Men vi må også huske på de 3 artikkelforfatterne. Terje Ogden, du er her i dag. Men de andre, Ivar Frønes, Gro Hilde Ramsdal og Rolf Wind, de er ikke med. Kanskje er de på link på Facebook. Jeg synes vi skal ta en applaus for dere. Så er det sagt at jeg har mitt aller siste bokprosjekt i dag, og det er jeg faktisk veldig stolt av at det ble på den måten. Absolutt. Det hele startet med at jeg så faktisk et innlegg fra guttas campus på Facebook. Det gjorde meg særdeles nysgjerrig, og jeg tenkte, gutter på randen av klasserommet, gutter som sliter, gutter som ikke får det til, gutter som dropper ut av skolen. Et brennaktuelt tema. Dette må det da lages en bok om. En bok som både utdanning og profesjon, lærere, kan ha god nytte av. Pluss mange, mange flere. Foreldre, politikere og så videre. En bok nettopp om gutta som er på campus. Jeg kontaktet Omar og ba om et møte. Og dermed så var vi egentlig i gang. Dette er snevve 2 år siden. Nå skal det sies at jeg har kjent Omar over flere år, gjennom stikkord nettverk, uten å ha teft for hva fagmiljøene, målgruppene og markedet tenker på og bryr seg om, da kan fort en forlagsredaktør som jeg slite. Vi er avhengige av respons og tilbakemeldinger fra nettverket for å oppnå gode resultater. Omar, du har vært særst viktig for meg, så vant. Du har blant annet tipset meg om tidligere suksesser som vi har hatt i akademisk hos oss, blant annet John Hattie og Vivian Robinson. Så la oss håpe at denne guttas campus blir en like stor sådan suksess. For cirka 1 år siden, gutter, så... Det holdt dere opp på å gi litt opp. Og jeg husker dere sa, å Inge Johan, er det enda mer vi skal gjøre nå? Ja, og det var det. Det tar faktisk tid å skrive en bok. Det å forme og kvalitetssikre en bok, det tar minst 1 år. Men nå er vi altså i mål. Vi er her, og vi skal vise oss fram med både bok og med film. Så det er vel da på tide å la dere 3 få lov til å si noe mer om jobben, om innholdet og om prosessen. Vær så god. Da er det jo sånn, som vi sier, at det er på tide å høre fra forfatterne selv. Her er det da vi har begrenset med tid. Og det er såpass mange tunge titler og ja, rett og slett så lange titler at vi får bare ta dem ved navn. Omar, vi har Per Tronsmo, og så har vi Knut Roald. Tror du bare får opp gutta, ja? Vær så god. Men Omar, du slipper jo ikke helt unna. Nå fikk vi et lite hint om at det har ikke vært
bare rett frem og skrive under boka? Nei, det er helt sikkert. Og da har du vært glad for at du har hatt noen på laget, eller? Ja, det er veldig, veldig bra. Altså, Per var den som dro det hele i gang ja. For noen år siden og laget et godt grunnlag for boken. Ja. For flere år siden begynte der. Så kom Knut og meg med for et par år siden. Hev vi oss på. Og så er det helt rett som Inger Johannes sier, for et år siden, så var i hvert fall jeg i ferd med å si, dette blir for mye. Vi har mye annet vi skal pjuske med. Så det var like før ringte Inger Johannes og sa, nå er det nok. Og så kom professor Roald da på telefonen og sa, Omar, det går ikke flere tog. It's now or never. Og så påtok han seg et stort koordineringsansvar og sa, dette skal vi få til. Trust in me, og det gjorde jeg, og er veldig glad for det. Så disse to herrene, de, uten de så hadde det ikke vært noe bok. Så en god applaus for de, synes jeg. Absolutt. Per, du har jo vært med helt fra starten. Du startet Guttas Campus sammen med Omar og Magne Raundalen. Hva var det vel egentlig som... hvordan var det i starten? Og hva var det som trigget deg til at dette skulle bli noen ting? Vi stakk hodene sammen i 2015. Vi hadde kjent hverandre lenge. Men da tenkte vi mer og mer på hvorfor går det så dårlig med gutta? Hva er det som gjør at de som ikke fikser skolen, og skolen ikke fikser å håndtere dem, hva er det som er grunnen til det, og kunne man gjøre noe med det? Og vi kalte det gutteprosjektet i starten. Det har vi forlatt, for det er mye mer... Så det var det ene, opptatthet av gutter som er utenfor. Det andre som trigget, det var drømmen om å gjøre noe nytt og tilpasset og så videre. Vi laget oss et tankeeksperiment, sett at vi stod helt fritt. Sett at vi ikke var underlagt noe politisk regime, vi var ikke en del av et maktspill eller av noen interesseorganisasjoner. Vi var fri fra tradisjoner og strukturer og kunne gjøre hva vi ville. Kunne til og med tillate oss å være politisk ukorrekte. Sett at vi hadde det utgangsposisjonen, ville vi da lage en skole som var akkurat sånn som den er i dag? Kanskje ikke. Så det trigget oss veldig, drømmen om å gjøre noe nytt. Mm. Og det tredje som etter hvert trigget oss, det var jo gleden ved å jobbe i team. Gleden ved å jobbe i et stort nettverk av mye av offentlig, privat, frivillig, bedrifter, enkeltpersoner, miljøer, ulike typer fagmiljøer. Og det har vært mye armer og bein, men det har vært utrolig spennende og gledesfylt å jobbe med så mye rare folk. Vi tenkte da, i forlengelsen av den fantasien vår, skal vi prøve å lage oss så gode arbeidsbetingelser som dette? Så tar vi kontakt med Eivind Astrup. Han hadde i 2017 etablert en privat stiftelse. Og så sier Eivind, ja, jo, det kan tenkes. Han hadde lagt 100 millioner inn i den stiftelsen, skulle gå til tiltak rettet mot ungdom som står i fare for å falle ut. Men vi skjønte fort at han kom fra næringslivet, for han var utålmodig. Vi må ikke begynne å drive med alle de utredningene og analysene og greier. Sett i gang. Det måtte tas valg. Her må vi ha handling. Ja. Så han pusha oss veldig. Men det var flott. Så tok vi kontakt med Marco Elsafadi, som hadde masse erfaring på dette feltet, har høy legitimitet. Så tok vi kontakt med Terje Ogden, som sitter der. Meget anerkjent fagperson innenfor dette feltet. Og så tok vi kontakt med Arne Eggen i reklamebyrået Try for å få hjelp til å formidle dette. Og nå er vi 8 stykker omtrent, så det var et slags grunnteam en stund. Og så ble det flere og flere. Så gikk vi ut, skaffet flere midler,
alliert oss med NAV og Bufdir og bedrifter og personer. Et sant nettverk, altså. Så det er nøkkelen til Gudas Campus, det er å jobbe i en nettverk. Mm. Og hvis jeg skulle oppsummere den der turen, så i fire så er det en idé, et konsept som vi da fikk kjøpt fra Dreia Akademi. To er bygge relasjoner, nettverk, samarbeid, allianser med alle som kan ønske å hjelpe oss. Det var mange. Tre, lage en strategi. Hvordan skal vi gå fram? Hvilke trinn skal vi ta for å komme i mål? Og fire, gjennomføringskraft. Og da peker Pilla på Omar. Han er rå til å gjennomføre. Det har vi merket. Han er en doer. Ja. Og da, Omar, ja. Da skal du få lov til å informere oss litt om hva er Guttas Campus, og hva er egentlig den grunnmuren av tankegods det hviler på? Ja. Da skal jeg gjøre litt... hva jeg kan på 8 minutter. Like helst bruke 2 timer, men vi skal gi en kort versjon, Guttas Campus for Dummies. Dette er bilder fra Camp Vestland. Jeg skal nå først fortelle dere litt om organisasjonen. Hva er Guttas Campus? Hovedsaken er 2 uker på camp, intensivt. Vi bor sammen 24-7, 50 gutter, eller 65 gutter her i Oslo og Drammen. Men det er mye som skjer både før og etter det. Så for at jeg skal få helhetsbildet, det begynner med infomøter med skoler og skoleeier. Så samler vi gutter og foreldre, sånn som her, forteller om prosjektene, og så søker de. Så tar vi guttene til en halvdags motivasjonssamling for å høre om de er klare og blir kjent med de. Så har vi en weekend der vi reiser på det vi kaller introcamp. Der kartlegger vi de i lesing, skriving og regning for å finne ut hvor de står, sånn at når vi kommer på hovedcampen, så vet vi nøyaktig hvilken nivå de er i de fagene. Og det er litt av hemmeligheten, tenker vi, til at vi kommer så fort i gang og får gode resultat. Men så er vi ikke ferdig med det da. Etterpå så følger vi guttene gjennom et helt år på mentorsenter, så annenhver uke gjennom hele 10. trinn, vi tar de opp mellom 9. og 10. så samler vi de på et mentorsenter hvor vi repeterer de gode tingene vi gjorde på camp, vi jobber med karakterstyrker, vi dyrker samholdet, vennskapet, vi spiser litt god mat sammen, leksehjelp hvis det trengs, og så spiller vi pingpong og bordtennis, så er det kjekt. Annenhver uke, veldig godt oppmøte. Så det går over 1,5 år hele prosjektet. Hvis vi ett bilde skal si noe om innholdet, det er litt urettferdig, for det er masse, masse mer. Men det faglige er lesning, skriving og regning. Grunnleggende ferdigheter. Når vi sier uansett hva du skal bli her i livet, så trenger du å kunne lese, skrive og regne. Og det går inn. Så 90 minutter søkter i hvert fag hver dag. Og ekstra om kvelden, fra sånn 7:30 til 8:30 om kvelden, har vi en ekstra fjerde økt med fagene. Det er det ene. Det andre er dette her, som vi klarer å, altså gode rutiner, fast døgnrytme, mye aktivitet, mobiltid 1 time om dagen. Det er ikke riktig klok, sa de først. Etterpå sa de tusen takk. Vi har fått venner, og vi har vært med på aktiviteter. Stor vekt på fellesskapet, også er vi som har vært i campledelsen veldig tydelig tett på. Over alt dette er de 7 karakterstyrkene, som jeg helst skulle snakket en halvtime om. Men det er noe av det som kanskje skiller oss aller mest fra vanlig skole. Vi jobber med karakterstyrker. Dette står det mer om i boken, så dere kan selvfølgelig lese mer her. Disse 7 karakterstyrkene fra positiv psykologi er forsket på at har størst påvirkning på læring og trivsel. Og det jobber vi systematisk med hver eneste dag på camp og i oppfølgingen etter camp. Hvordan ser en dag ut på camp? Dere skal få se masse glimt av det her etterpå. Sånn ser det ut. Begynner 8:30 med vekking, og så går det slag i slag i slag. God natt klokken 23:30, da begynner møtene for de voksne. Så dette er ikke noe sport for pyser. Og så når guttene blir spurt, ikke dette er veldig travel, så sier de, nei, altså, vi vet hva vi skal gjøre hele tiden. Og det synes de er fint. Så det er veldig sånn kort i overskriften, hva er Guttas Campus, og så skal dere få se det på film i løpet av kvelden. Nå skal jeg si litt om innholdet tankegodset, så var det litt vanskelig, hva skal vi velge? For vi jobber etter litt sånn allmenne pedagogiske, metodiske prinsipp, men så er det noen ting som er gjennomgående og gjennomstyrende, som vi har lyst
Så vi tror er med på å skape det vi klarer å få til der. Søren Kierkegaard, dansk filosof, han sier det sånn to the point, og det har vi tatt til oss. Å hjelpe er å forstå. Hvis din sannhet skal lykkes å føre et menneske til et bestemt sted, må man først passe på å finne ham der hvor han er, og begynne der. Dette er hemmeligheten i all hjelpekunst. Når dere senere skal se film av mattetrappen, det er et godt eksempel på det der. Vi kartlegger de, noen begynner her og der og der, de begynner der de er, og så opplever en mestring for hvert steg. Så det er et viktig grunnprinsipp, i det vi, samme i lesing og skriving, og også faktisk i sosial kompetanse. Så er det dette, Eivis Gleis, kanadisk skoleutvikler, det synes jeg er sånn to the point. I don't care how much you know, until I know how much you care. Så relasjonskompetanse, det er i kjernen av det vi søker, når vi søker voksne som skal være på camp, så er det at de må ha den der rette X-faktoren, kunne jobbe med guttene, bygge relasjoner. Og Marco Elsafadi, som var med i starten, han har et ordtak som vi har tatt til oss, så sier du kan ikke forlange mer av en ungdom enn kvaliteten på relasjonen du har. Så de første dagene bruker vi virkelig til å bygge relasjon, sånn at vi etter hvert kan skru til og øke kravene, og det, da tåler man mer av folk man liker. Ungdom jobber bedre fordi de liker. Og det siste, som er veldig bra, bestemors lov, catch them do something good, eller knip de i å gjøre noe riktig, og la de vite at du har sett det. Det er egentlig så enkelt og likevel så vanskelig i hverdagen. Jeg minner meg på det heldigvis, for jeg får sett den der, så jeg liksom husker det litt oftere. Og det også er en del av det vi prøver å virkelig huske på, og det vi innførte i fjor, det var at alle foreldre fikk en telefon eller en tekstmelding. Midt i camp, da vi bare sa hva de hadde fått til. Enormt virkningsfullt. Og det koster ingenting. Så dette er et viktig punkt, kombinert med to andre. Det er 5-1-regelen. For en negativ kommentar, så burde du ha 5 positive. Det gjelder ekteskap også, har jeg hørt. Og det siste, hold rosen ren. Nå jobbet du steikende godt i denne regnetimen. Hadde du bare gjort så bra i norsktimen? Å nei, da har du ødelagt det, sant? Du jobbet godt i regnetimen, det er det som teller. Og så får vi vente med de andre tingene. Så hold rosen ren, 5-1-regelen, og knip de og gjøre noe bra. Det er litt av tankegodset vårt. Og det begynner til læringsglede. Se på det fjeset der. For å være sikker på at vi ikke havner på ville veier, så har vi kontaktet fagfolk, gode fagfolk. Og noen har vært med oss helt fra starten og er fortsatt med. Og her har vi en fin liste. Ivar Frønes har også skrevet et kapittel i boken. Veldig gode folk. Og en av de som har vært med helt fra starten, og så var den første jeg egentlig kontaktet da vi sa, nå trenger vi noen skikkelig gode fagfolk til å være med og spare med oss her. Og det er Terje Ogden, som er en av de fremste i sitt fagfelt. Og han sitter her i salen. Skal jeg spørre han? Takket være vi, han kom litt for sent. Kan holde den selv, du? Ja. Mikrofon. Det var litt mørkt her nå. Du har jo fulgt Guttas Campus helt fra starten. Yes. Hva er det som gjorde at du engasjerte deg så sterkt i Guttas Campus, og hva tror du det er med Guttas Campus som treffer Gutta så godt? Jeg har jo fulgt det fra en litt annen kant, nemlig forskning på hva som funker for sånne gutter. Og her var et utrolig sammentreff av hva jeg har lest, studert, forsket på, og det Omar og hans kollegaer har praktisert. Og jeg sier, vi har fått utrolig mye mer kunnskap om vanskelige elever i skolen i dag, men praksis har ikke endret seg så mye. Og her kommer det et lag som hiver seg på og gjør dette ikke som et alternativ til skolen, men som et tillegg. Og det her har gitt oss mange øyeåpnere, og skal vi være litt bekymret, så er det at kanskje det viser at den norske skolen er utdatert. Så vi må begynne å tenke litt nytt. Men jeg tror Omar har vært inne på de utrolig viktige tingene. Altså, Guttas Campus er et slags kinderegg. Det er sammensatt av så mange enkle, men viktige komponenter. Og så ble både han og jeg og de andre overrasket over hvor konvensjonelle guttene er. Må ikke ta ut pultene, nei. Og tavle må vi ha. Så det å prøve å være veldig hypermoderne og lære på en ny måte, ja, det skal du være litt forsiktig med.
bra. Det er jo ikke fritt for at det er jo enkelte av oss to som kunne tenkt seg at det fantes en Guttas campus for 40 år siden. Jeg er jo en av de få på Hole ungdomsskole som ble, eller på Ringerike ungdomsskole som faktisk ble teipet fast til pulten av læreren min. Det kan jo være en slags giveaway. Ja. Men vi har jo andre spennende, interessante folk her. Ja, når vi først sitter der. Det vet jeg at du også er glad i. Ja, jeg tror jeg står her. Ja. Sitter, mener jeg. Ja. Marte Gerhardsen, du er direktør for utdanningsetaten i Rikshovedstaden, eller Oslo, som vanlige folk pleier å kalle det. Rett og slett. Nå har dere signet opp 4 nye år med Guttas campus. Som kanskje kan få en liten applaus. Ja. Hvilke behov ser du og dere for tiltak overfor gutta? Og hva er det dere tenker at Guttas campus kan bidra med i så måte? Vi ser jo veldig mye av det samme som måte, var grunnen til at Guttas campus ble startet. Vi ser at vi lykkes ikke godt nok. Og for alle oss som jobber i skolen, det eneste vi ønsker er jo å sørge for at vi klarer å ta ut potensial i alle elevene, og la alle elevene våre kjenne at de mestrer, at de lærer, at de trives hos oss. Og så jobber vi jo med det hele tiden, og så ser vi at noen gang kommer vi litt i kort. Mm. Og jeg ble litt misunnelig da jeg hørte deg som sa, la oss tenke at vi ikke har noen regler og krav og politikere og byråkrati og bare kan gjøre akkurat sånn som vi vil. Jeg tenkte, fy sør, det hørtes ganske deilig ut. men det, sånn er det ikke med oss. Men derfor så er det så utrolig viktig at vi har sånne ting som Guttas campus, som kan teste ut ting, prøve ut ting, og så kan vi se om det er noe av dette her vi kan også ta inn i den vanlige skolen. Og så er det et godt sånn sambruk da, for det er ganske mange av de som jobber i Guttas campus som også jobber i Osloskolen, så vi opplever at vi har et veldig, veldig godt samarbeid, og at dere er med på å teste ut ting, prøve ting som vi kan ta med oss også inn i det brede skoletilbudet. For det er jo en liten nøkkel her, og det er det at når vi opplever som bor på campen sammen med unga, de unge mennene, og oppdager at en ung mann som kommer inn på dag 1 og ikke kan legge sammen 4 tall med 4 andre tall, etter 12 dager så er han ferdig med Pythagoras. Det forteller oss jo at det er ikke gutta det står på, det er systemet. Så det vi jo gjør i filmen er at vi viser at det finnes en eller annen eske der som er full av kunnskap og gutter som kan klare hva som helst på 12 dager. Det er kjempeimponerende, de faglige resultatene dere får til. Også, eller ikke dere, men de. Også er det også i tillegg til det altså, at vi ser en veldig veldig god framgang på grunnleggende ferdigheter, så er det også den som kanskje er nesten like viktig, den opplevelsen av mestring, og det å få til og få selv litt på at du kan lære. Og det er jo det som er nøkkelen som vi må klare å lykkes med enda bedre, også i resten av skoleåret. Mm. Takk skal du ha. Omar? Det er vel ikke urimelig at Knut får slippe til? Jeg synes han skal få... Nå er det to på snakket ganske ja. Det må være rettferdig. Jeg vet han har mye fornuftig å si. Da er det Knut Roas sin tur. Han skal både presentere innhold i boken og si litt om evalueringsresultat. Ja. Den kan du få låne da. Ja, jeg trykker bare mitt på her, eller? Du må trykke på den største knappen. Ja, det blir bra. Ja, det slår meg jo litt at... Det er 3 gutter i godt voksen alder med blå jakke som står her og skal legge dette frem. Så jeg må nesten si det er mange medarbeidere i Guttas campus som sitter her i salen, som er både skille yngre og freskere. Og de har bidratt med tekstbidrag, mange av dem. Det fremgår av forordet i boka. Så det er ikke bare vi 3. Men så mange som sier at dette er spennende, så var det også spennende å tenke ut hvordan skal man rigge en sånn bok. Fordi på den ene side så skal den være faglig skikkelig. På den andre side, nettopp andre ting som har vært sagt her, så følte vi at det var viktig å få med fyldige beskrivelser, empiriske beskrivelser. Av hvordan dette blir jobbet med, og hva det er slags fenomen.
Så etter en del jobbing frem og tilbake, både mellom oss redaktørene og et glimrende forlag, så ser dere her et eksempel på en side, det vi har valgt å gjøre. Mange sider er faglig tekst, sånn som man er vant til, men i tillegg, sånn som også Inger Johanne var inne på, så kommer det QR-koder som gjør at dere kan gå inn og se på en time i matte, en time i skriving, eller jobbing med karakterstyrker. Og i tillegg så er det sitater fra evalueringsrapporter der foreldre sier noe, gutter sier noe, lærere sier noe. Det var liksom ideen med å bygge opp boka i tillegg til å få med tre solide fagpersoner som har tatt siste delen av boka. Og da er den blitt slik at vi har prøvd å legge frem først hva dette er, som dere ser i kapittel 1. Og så går vi inn på det kunnskapsgrunnlaget som vi bygger dette på, og den kultur vi prøver å bygge opp. Og så ganske utfyllende om det Omar snakket om, hvordan dette gjennomføres. Ekstra vekt på karakterstyrker, slik som Omar var inne på også. Også skriving, lesing og regning, som da er fokus på de grunnleggende ferdighetene. Så er det mange som ikke er klar over hvor mye oppfølgingsarbeid det er med Guttas Campus. Vi følger dem tett hele tiende klasse, og noen følger vi også videre i videregående skole. Og vi prøver å holde orden på hvor det går med dem. Og så har vi fagartiklene. Og disse fyldige empiriske beskrivelsene gjør at vi håper det er mange ideer i tillegg til rent faglige. Her ser dere hvordan det er egentlig både lesing og skriving og regning. Så vi prøvde å lage sånne trappesystemer av ulike slag. De er litt ulike, men med rask tilbakemelding og mulighet til å styre sin egen progresjon. Og litt også eksempel på hvordan vi lar arbeidsrommet se ut. Inn i boka er det også en god del eksempel på hva vi har funnet når vi har laget evalueringsrapporter. Så vi har prøvd å dokumentere det som skjer, og det bør absolutt fortsette videre, kanskje enda grundigere. Nå er vel organisasjonen 6 år gammel. Men så langt så har vi gått ut og spurt guttene og foreldrene og lærerne hvordan de har opplevd å være i dette. Vi har kartleggingsprøver både når de kommer inn og når de går ut igjen. Vi har fokusgruppeintervju med guttene og loggbøker som vi analyserer. Og så har selvfølgelig alle disse fantastiske medarbeiderne ganske mange evalueringsmøter, så vi får vite noe om. Dette var ikke min. Ja vel, skal jeg gå tilbake da? Ja, det var overraskende, men det er helt greit. Ja, jeg tok det veldig. Jobber man på Guttas Campus. Jeg har vært med å bære vann og ved der i mange, mange år, så jeg vet at det skjer noe hele tiden. Ok, dette er jo da måten vi tenker på, men som forberedes til at vi altså har evalueringsrapporter. Det betyr at i tillegg til å lese i boka, så kan dere gå inn på hjemmesiden vår og se ganske mye av disse dataene som vi har samlet. Viktige data er selvfølgelig hvordan det går med disse guttene, og jeg skal komme tilbake til at det danske drengakademiet som Per var inne på, de har enda flere år med undersøkelser. Men dere ser uten at jeg går i detalj at i en gruppe gutter som har utfordringer, så er det så langt nesten forunderlig positive resultat på at de kommer i mål med yrkesfag, veldig mange av dem, og det er absolutt klokt, og noen til og med på studiespesialisering. Når guttene kommer inn, så har vi i disse grunnleggende ferdighetene noen tester for å se liksom hvor vi skal gå inn på stigen. Og her ser dere da fra de kommer inn til de går ut igjen etter 14 dager. I alle disse tre ferdighetene så er det forunderlig hva som går an å få til og med Pythagoras, som det var nevnt av Nils her.
Så intensiv opplæring ser ut til å kunne være et veldig spennende supplement til opplæringsaktivitet når vi får rette settingen. Når vi spør guttene selv, og det er spennende, hvor de opplever dette, så gir de selv nesten enda mer positiv tilbakemelding enn testene viser. Og det går jo i retning av det som Marte Gerhardsen sa, altså dette med mestringsfølelse. Efficacy, som det heter på fagspråket vårt. Og selvverd også. Så her er det noe spennende som vi faktisk må forske enda mer i. For de kommer ut med en selvoppfatning som også overstiger det de på en måte overraskende har fått fremgang på rent faktisk. I tillegg så er det et interessant, når dere nå leser boka, at det er jo leir både i Narvik, Hammerfest, Narvik og Harstad, Bergensområdet og Oslo. Og de målingene vi har klart å ta så langt, disse guttene er utrolig ulike. Altså å jobbe med gutter oppe i Harstad er veldig annerledes enn å jobbe her. Men resultatet er nesten helt lik. Og det tyder på en eller annen slags robusthet i opplegget som vi absolutt kan diskutere videre. Samtidig som vi selvfølgelig ser i evalueringene at det er alltid noe å forbedre. Vi har nevnt Regnakademiet. De har gått over flere år enda grundigere inn i dette med self-esteem og efficacy, altså selvverde og mestringsfølelsen. Og sitter med ganske positive resultat på at dette gir et eller annet. Vi er enda ikke sikre på alt hva det består av. Så det er tatt høyde for å gå enda dypere i evalueringen. Frischsenteret går nå i gang med en registerundersøkelse over mange år, slik at vi kan få enda dypere studier av dette. Og i Oslo Met så skal vi utvide det som blant annet jeg har hatt hovedansvar for mye av disse evalueringene, der vi skal prøve å få et enda bedre utapåblikk med enda flere dimensjoner, både for å få bedre gutters campus og kunne formidle kanskje enda mer. Dette har vi prøvd å legge inn i boka. Dere kan lese mer evalueringer. Jeg regner med at dere plukker med dere en bok både til dere selv, kjæresten, svigermor og mor. Da skulle det gå ganske bra. Ok, takk. Det var en litt uvanlig sammensetning av aktiviteter, Omar, i forhold til det jeg vant fra guttas campus. Ja. Det er nemlig noe som heter Power Break. Ja. Ja. Og det er en viktig komponent. Det er viktig, er ikke det, gutta, når jeg er på campen, at det liksom får ut og rørt dere litt. Men veldig interessant at på slutten så er det nesten umulig å få ut deg blant Ado, for du vil heller sitte inne og regne matematikk. Så det er, men power break, det synes vi trenger her nå. Ja, det tror jeg. Skal jeg ta en nå? Ja, kjør på. Nei, fint. Vil du komme opp og vise med meg? Ja, Henning Astrup, skal vi gi han en applaus? Ja, ja, ja. Ja. Faren ble dessverre forkjølet, så han er sønnen som representerer han denne gangen. Nå skal vi gjøre en veldig enkel øvelse, som parøvelse. Om et lite øyeblikk skal dere reise dere og stille dere sånn ansikt til ansikt. Hvis du gjør det med meg, så skal vi rett og slett bare telle til tre. Det er første øvelsen. Jeg skal en, to, tre. En, to, tre. En, to, tre. En, to, tre. Veldig bra. Reis dere opp der dere står, to og to, tell til tre, så får dere en ny beskjed herfra. Dette er kom til rotegnet i guttas campus.
så slipper vi å bruke stemme og hysje og sånn. Vi bare rekker opp en hånd. Så hvis du ser noen rekke opp en hånd, så rekker du opp en hånd, og så vær du stille. Ok? Neste øvelse blir sånn. Dere var veldig flink. Dette gikk fint. Neste, i stedet for én, så skal du gjøre. Da blir det sånn. To. Tre. To. Tre. To. Tre. Veldig bra. Vær så god. Neste gang er det. Dette er to. Ja. Ja. Jeg hjelper litt til med stemmen, fordi at dere er jo opptatt der dere er. Men det var flink likevel. Da er neste. Dette gikk fint. Da er det én, og dette er to. Ok, da blir det sånn. Tre. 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 Vær så god. Det tar 2-3 minutter, og det skaffer litt liv, sant? Ja. Her er mange som har talt til tre før. Det er veldig bra. Siste øvelse, da blir det. Og så tre er. Følg med. Da blir det sånn. Da blir det sånn. Ja. Fantastisk. Vær så god. Bra. Godt jobbet. Da overtar dere, sant? Jeg bare setter meg. Nå har vi lært. De hører ikke, vet du. De hører ikke, vet du. Nå var det dere tre. Veldig mye talent. Dette har vært for 30 år siden, og så dere havnet på guttas campus med en gang. Ja. For noe av poenget er at man skal høre etter og følge med. Ja. Ikke vær for streng. Veldig mye talent i salen. Ja. Ja. Nå skal vi endelig, vil vi si, nei da, vi skal vende blikket litt mot filmen. Fordi det er jo sånn at Nils og jeg, vi har holdt ut med hverandre en 18-20 ganger rundt jorda, har vi regnet ut, i distanse. Men alt vi har laget har egentlig handlet om folk, altså ha øret til bakken og prøve å fange folks perspektiver der de er, folks tanker, og kanskje også utfordre noen fordommer har vi vel også hatt på agendaen. Ja. Parallelt med at vi har lagd da et antall TV-serier for NRK, så har vi også jobbet tett opp mot organisasjoner. Vi har altså alt fra UNICEF, Røde Kors, Blå Kors, Leger uten grenser, som vi har lagd dokumentarfilmer om, fra gjerne langt ute i verden. Grunnen til at vi endte opp med å lage denne filmen, var at Ronny og jeg hadde lyst til å lage en serie om unge folk. Og da gjerne litt sånn utenfor boksen tanke, så skulle vi lage en serie. Og som en del av researchen til det, så havna vi på en guttas campus-konferanse. Og da ble det jo ganske åpenbart at det vi skulle lage, det var jo ikke noe annet enn noen ting om guttas campus, fordi vi så jo Omar, vi møtte Omar, vi møtte folka i guttas campus, og det var jo et tema som vi ikke kunne la ligge. Så sånn havna vi i guttas campus-verden. Men vi satte ganske tydelige krav. Vi sa at vi må få full tilgang. Ikke sant? Det var ikke, fikk ikke bare lov til å møte opp til et intervju der, Omar. Vi sa vi må få være med dere. Hele døgnet. Og det var helt fantastisk at du og dere sa ja til. Og det gjorde jo at når du da bor med gutta, så kommer du jo tett på. Og selvfølgelig gir et ansvar når du jobber med kamera opp mot unge mennesker. Men det var veldig flott å møte en gutte her i stad og vise dem litt klipp. Og at de føler at vi får løftet dem fram på en måte de kjenner seg igjen i. Så nå skal vi litt på kino.
Nå skal vi ta... Vi skal gi dere et ganske godt utdrag. Vi har funnet 10 minutter litt tidlig i campen og filmen. Og vi skal få med oss en morgenstund. Og så går gutta til en matematikk, eller regnetime, som de kaller det der. Og så får dere se da... Vi syns dette for oss, da vi så dette, så falt liksom metodikken på plass. Da, det er sånn det jobbes, ja. Og så kan dere være med på den reisa gjennom den timen, og så kan dere tenke litt, hva er det dette gjør med gutta? Hva er det de trekker fram underveis her som tydeligvis treffer dem? For det begynner jo ikke på topp, det skal vi få se på. Nei. Og etterpå skal vi møte to av gutta som var med i klippet her. Jimmy Vardy, good morning. Så innsjekk i timene handler om at dere skal få indikasjon på energinivå da, hos den enkelte. Ja, på hvor klar de er liksom til å jobbe. Er innsjekking under skalaen, Alvar? Ta natt! Motivasjonen hadde kanskje vært høyere. Ja, se her for eksempel. Han sjekket inn på -10. Men det er helt lov. Ja. Det er ærlig. Og dette gjør oss bevisst, og de selv bevisst, på hvor jeg er egentlig nå. Og veldig mange på lavt energinivå her i dag. Er det fortsatt minus? Eller må jeg ta sånn da, 10 her nå, siden det tallet der er høyere enn det. Hvordan går det, gutta? Flitt litt med det på prøven her. Boom, 2-9. Det er gøyt når jeg klarer det, men ellers er det jævlig. Det må jo være noe med vanlig skole som ikke treffer de gutta her. Ja, det er helt rett. Også er det litt urettferdig å sammenligne oss med vanlig skole. For på camp så har vi veldig stor voksentetthet. Kan det være lurt? Det plusser det. Kan være lurt å gjøre det først. Okay. Samtidig så ser jeg jo at skolen er overlesset med kompetansemål. Og i den travelheten så er det en del som ikke henger med i svingene. Og der er det dessverre flere gutter enn jenter. Ja, faen, det er riktig. 14. Ja, alt er riktig. Ok, hva skjer? Vi har minus. Vi har fått alle rett. Dette er første gang i mitt liv jeg har klart noe sånn som det her. Åh? Ja, jeg er jævlig dum. Nei, det er du ikke. Hvor lang tid brukte du? Jeg var raskest. Hva har du nå, altså? 58-1-8. Yeah. Du bestod testen. Veldig bra. Du, se her nå. Skal du ta den med deg og komme bak til meg og få klistremerket? Se her, du kan ta hva du vil. Det er masse forskjellig oppi her da. Det som skjedde nå er at nå bestod han en test, et trinn på trappen. Da får han et klistremerke som et synlig bevis på det. Der? Ja. Det er riktig, Sebastian. Så skal du få lov til å gjøre en ting til. Skrive ditt navn på den. Ja. Så skrives det på veggen som et synlig bevis. Nå er han ferdig med audisjonen, så nå skal han gå videre til neste trinn på trappen. Perfekt. Nå klatrer du oppover, Sebastian. Og nå kan du gå på minus. Ja. Bestått test og første steg gjennomført og signert. Hvordan oppleves det? Veldig gøy. Gjerne i boken. Gratulerer! Skal jeg gå over til multiplikasjon? Vi bruker begrepet synlig læring. Guttene skal kunne følge sin egen læring. Det har gått et trinn opp der. Ja. Og vi bryter ned de litt større målene i ganske små, overkommelige delmål. Både i lesing, skriving og regning, som guttene hurtig kan nå. Nå har jeg bestått minus. Så nå får jeg ikke smerke. De konkurrerer med seg selv for å nå neste mål. Bra. Alvar, skiller det der seg litt fra skolen, fordi du her får noe hvor du tydelig kan se... Hvor jeg ligger. Ja? Ja. Er det kult? Det er deilig. Det liker jeg. Har du tatt et nytt steg på mattetrappa? Klistermerket. Ja. Jeg er godkjent i minus og pluss.
Har du fått noen klistremerker her da? Oi, ja. Det høres jo litt sånn rart ut, men ikke klistremerker. Ja, ja, det er så bangst litt, men det er jo sånn som jeg liksom får en diplom liksom, fra det. Nå har jeg gjort ganging, og nå kan jeg ganging, altså lærer. Og for å smile fjeset, det er så digg å vite liksom, ja, klart er det. Da fikk jeg i hvert fall vite at jeg hadde forstått litt da. Det er virkelig en helt annen følelse. Altså, når du kommer på skolen, og du gjør ferdig mattetimen, så roper læreren opp noen friminutter, så ringer vi alle. Liksom. Det er det du får ut av timen. Det motiverer meg ganske mye. At det er sånn trappetrinn å få klistremerker da. Og det er kanskje 15 steg. Så jeg tror jeg må ha flere steg. Ja, så må du lønne fra nullen, så det blir 9. Ja, pleier du å jobbe så hardt med matte, Henrik? Aldri! Dette var imponerende. Alle har sånn tosnitt. Når du får de klistremerkene da, så får du liksom en følelse av stolthet av at du har sånn, endelig vi har kommet oss gjennom det. Altså, det var tøft, men du kom deg gjennom det. Det er noe med det som skifter hele dagen din. Men selv om det er de minste tingene, så er det sånn, det er ofte de minste tingene som gjør deg glad. Alvor er kjærlig at den danser til, men det er bra. Check out! Innsjekken lå på moderate minus 10, og utsjekken den... På 4, ja. Første gang. Det er jo strålende. Kjempegøy. Alvor da, det er fremgang det. Utrolig kjekt å se dere ta dere selv på alvor. Utrolig kjekt. Jeg merker det. Erik, du hadde noen refleksjoner rundt det som skjedde med Alvar her. Ja. Når vi som er lærere her inne går rundt og hjelper deg, så er vi kanskje ganske på akkurat det de trenger hjelp til. Ja. Der det var, sant? Og han satt og jobbet med subtraksjon, og jeg så at han satt litt fast. Og så det som var veldig fint, var når du kom og begynte å snakke med han, du stilte han noen spørsmål om faget litt om hans læring da. Den der følelsen når du er i klasserommet, og så driver de med ting du ikke helt har... Ja. Det må være vanskelig. Ja, det har følt masse. Men hele ungdomsskolen har ikke funket med matte gjennom ungdomsskolen. Nei. Han fikk jo noen minutter der til å sitte og tenke høyt i lag med deg. Og det var en ufattelig fin samtale, og sånne samtaler egentlig vi må ha mer av for at de på en måte skal bevisstgjøre seg på sin egen læring. Jeg har ikke helt klart å følge med timen, jeg har ikke liksom fått den hjelpen jeg trenger egentlig. Så... Jeg får bare være her og filme da. Ja. Ja, dette var gøy. Det er gøy å se den forskjellen. Og det er egentlig noe de første dagene de... Men det er tydeligst stor forskjell. For det er da de ser at ja, det går an. Sånt, i stedet for den følelsen mange har at det går ikke an. Hender av og til at du tenker at folk på skolen, folk rundt deg som ikke kjenner deg godt nok, at de kan se på deg og tenke at han har så dårlig karakter, han er sikkert litt dum. Ja. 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 Mange tenker sånt. Ja, litt sånn. Sitter bare der og ikke gjør noe, mens alle klarer å skrive ned, eller ikke jeg. Nei, eller. Jeg vet ikke. Men skole er ikke noe. Ikke så smart i hvert fall. Det er ikke jeg. Jeg har følt i mattetimen når jeg ikke klarer å gjøre en oppgave. Så jeg er liksom redd for at folk skal se at jeg ikke klarer at jeg sitter på en oppgave lenge. Så jeg er for folk skal liksom si kommentarer og sånt, og la rykte og sånt. Og så det har alltid vært liksom sånn. Jeg sitter i mattetimen, så har jeg bare valgt å ikke gjøre noe. Så jeg slipper det at folk tror at jeg er veldig dum. Når du føler at folk tenker noe dumt om deg, da er det veldig kjipt for deg. Det er liksom det plager deg hele dag. Hender det at du skammer deg? Ja. Som jeg ser flere gutter som er her liksom, i denne campen, at de har turt å komme her med oss andre, det er jo helt fantastisk. Og de som ikke turde for eksempel, de tenkte sikkert på, nei, folk kommer til å mobbe meg på skolen og sånt, men det er jo egentlig bare ikke bry seg engang. Du gjør dette egentlig for deg og din fremtid. Men jeg synes ikke jeg er dum. Det er disse idiotene, i seg. Fortell.
de går rundt og tror alt om ting som står skrevet før de kjenner meg. Blir kjent med meg, da vet du hvem jeg er. Hender det at du skammer deg over at du ikke gjør det så kjempebra på skolen? Nei, for jeg gjør mitt beste. Det er helt riktig. Vi sier jo at de som går her, det er de tøffeste guttene. Det er de som har mistet motivasjonen et sted på veien, og nå er klar til å ta et krafttak for å forbedre seg både faglig og sosialt og personlig. De som tar dette steget og kommer hit og jobber så intenst i to uker, det er ikke tapere, det er vinnere, i hvert fall potensielle vinnere. Jeg bare lyst til å si en liten ting til deg, og det er at noen av de smarteste folka jeg kjenner, de gjorde det dårlig på skolen. Så bare stå på her, så tror jeg mye kan fikse seg. Ja. Skal vi si det sånn? Prøv å få på det. Ja. Da er det vel på tide å få opp de det egentlig handler om. Gutta, Alvar og Ado stiller opp i dag. Stor applaus! Jeg setter meg innerst. Ja, gutter. Det mest naturlige spørsmålet å åpne med er vel, hvordan er det å se seg selv på film? For sånn er det kleint. Ja, merkelig. Ja, men som vi sa til dere, fy fader hvordan dere leverte, og hvor direkte dere er, og hvor modige dere er som snakker ut sånn som dere gjør. Helt rått. Og jeg har jo sett det der noen tusen ganger nå gjennom å sitte i et mørkt med redigeringsrom, men det virker fortsatt på meg, så full honnør. En applaus til for gutta! Men hva, nå har det jo gått en lang stund, i hvert fall for dere som er såpass unge, for Ronny og meg har det bare gått sånn. Men hvordan opplevde dere Guttas Campus? Hva var som skjedde der? Jeg tar det. Ja, så liksom, jeg kom på campen da. Jeg har jo hatt venner som har vært der før, som eldre enn meg, ett og to år eldre som har vært der. Og gamle avdelingsleder på skolen min var jo på Guttas Campus, jeg blir anbefalt det. Ja. Hadde hørt litt frem og tilbake, snakket litt med folk. Tenkte sånn, det er noe for meg selvfølgelig. Så jeg prøvde jo, gikk jo der. Først to dagene, var rent sånn helvete, skal jeg si. Bare sånn, hva jeg har meldt meg på, hva skal jeg bare være snill, la meg gå hjem, vi ringer mamma, hva vil hente meg eller pappa. Tenkte jeg sånn, så kom jeg over Mac-en min opplegget sitt da. Telt i ti, stå i de vansker, alt det greiene hver morgen. Og da valgte jeg å bli da, selvfølgelig. Og det angrer jeg egentlig ingenting på. Det var egentlig de to beste ukene i livet mitt, vil jeg si. Mm. Wow. Fantastisk. Hva er det du tenker at du har tatt med deg som det viktigste, Alvar? Nei, altså, jeg føler at etter campen så er jeg litt en bedre versjon av meg selv. Jeg er klokere med voksen. Mm. Sånn, før campen så tok jeg mye flere dumme valg. Og ikke tenkte over liksom, konsekvensene av valgene jeg tar. Men etter det så har jeg på en måte klart å stoppe meg selv, snakke for meg selv. Hvis jeg krangler med noen, så klarer jeg å krangle på en måte hvor det ikke blir voldelig, eller det, at det, liksom, det er bedre å krangle på den måten det gjør nå. Mm. Og så sa, jeg må bare ta tak i det, fordi du sa noe her i det klippet her som jeg tenker er, ja, det har vel dessverre vært gyldig i så lenge vi har levd i hvert fall, dette med at man sitter da på bakerst pult der, og så velger man å ikke delta fordi man vil ikke avsløre at man ikke forstår. Ja, så jeg har hatt ganske sånn liten problemer med konsentrasjon, og jeg klarer ikke å konsentrere i timene. Så når jeg ikke klarer å konsentrere meg, så setter jeg meg bakerst og tuller med noen kompiser, eller gjør absolutt det jeg ikke skal gjøre. For også fordi at jeg vet selv at jeg er ganske dårlig matte. Så jeg har ikke trodd å vise det. Mm. Men vi satt jo og snakket sammen på bakrommet en til en. Mm-hmm. Og jeg tror begge to fortalte meg etter fire dager
at dere hadde lært mer matte på 4 dager enn dere hadde gjort i 9 år på skolen. Det helt riktig. Hva, og dere begge to endte jo opp med fulle stiger, og dere gikk gjennom hele greia. Og på 14 dager så viser dere også at dere kan egentlig alt dere får lagt foran dere av matte, hvis dere bare får riktige rammer og skjønner at dette her funker. Hvordan tar dere med dere den følelsen at dere vet at dere kan? Altså, på Gudskjempe så var det sånne nye læremetoder. Fordi at vi vant med at det er en lærer som må gi oss instrukser på hva vi skal gjøre. Og det hjelper ikke, fordi at vi trenger en som kan vise oss her, du skal gjøre ditt natten her. Og det blir mye mindre liksom alenejobbing, du jobber med grupper og folk som viser og ja. Mm. Men den der tydeligheten, den der, fordi på ett nivå så er du litt sånn, nesten litt sånn fremmed, det der at man går og skriver navnet sitt på det nivået man er. Men var det noe problem? Var det bare egentlig noe som dreier deg fremover? Nei, egentlig ikke. Det var ikke problem? Nei, for jeg så rundt meg og så at det var flere folk her som var like meg. Ja. Så jeg har følt mye mer hjemme i det miljøet jeg var. Mm. Jeg husker du sa, Ado, at... og jeg bare sier det da, Ado på campen, han fremstod jo veldig fort som en leder blant gutta. Og så hadde vi en liten prat, du og jeg og Ronny, og så sa vi det til deg, for du hadde jo trøbbel lysende ut av øya på deg. Vi skjønte at dette kunne gå alle veier. Og så husker jeg vi snakket med deg, og så sa vi det at du er jo en som gutta følger etter. Mm-hmm. Gutta gjør jo sånn som du gjør. Så nå har du jo muligheten til å vise hva som er greia, og du tok en sånn. Og den første dagen, så andre dagen også, så var du fortsatt veldig på bikken. Og så skjønte du den greia, og så var det plutselig du som kjefta på gutta når de ikke følte med. Mm-hmm. Vi stiller da, jeg skal lære. Og det var 2 dager. Så gikk du fra å være en som egentlig var potensielt veldig, veldig vanskelig å ha med å gjøre, til å være den som bestemte at nå skal vi holde kjeft, nå skal vi lære. Imponer det, må jeg si. Ja. For å reise, ja. Tok du med deg den opplevelsen, at du kunne snu den lederrollen du har til noe positivt etter å ha vært på Guttas Campus? Ja, egentlig. For jeg snakket jo med deg, Ronny, på det bakrommet da. Og du sa jo at den lederrollen kan brukes på en positiv måte. Jeg har tenkt på en negativ måte da. Det er ikke like en gutt, sånn, alle kan jo mobbe han da, eller irritere han, sant? Alle blir med på det. Mm. Begynte å tenke positivt som du sa da, og kan bruke det på en ordentlig måte for folk til å holde litt kjeft i timen da. Mm. For at jeg vil ikke jobbe i timen, skal ikke påvirke andre folk i timen heller. Veldig bra. Den der kombinasjonen mellom fag og karakterstyrke. Omar hadde noen oppe her i stad på skjermen. Hva vil du si du har tatt med deg, Alvar? Karakterstyrken jeg har tatt mest med er ikke gi opp. Ja. Fordi at jeg har problemer med at jeg ofte gjør oppgaver, sier jeg opp. Nei, jeg orker ikke mer, jeg gir det ikke. Eller om jeg er på vei til skolen, jeg orker ikke bare være på skolen, jeg går hjem. Og etter det så har jeg egentlig bare hjulpet meg med å motivere meg selv. Og ha den villige styrken til å våkne på morgenen, komme med skolen. Mm. Så det har jeg tatt med mest. Ja. Ado? Det er egentlig gi aldri opp og si takk og best sammen, de tre spesifikt. Det er mest telt ut i, men den er spesifikt for meg. Men gi aldri opp er en som og best sammen. Ja. Det er ikke kleint å spørre. Du taper ingenting, liksom. Så Matti, men for eksempel Christian, den danske læreren, var litt kleint å spørre i starten. Han var dansk, skjønte jo ingenting. Det var en potet i halsen. Etter hvert skjønte jeg mer og mer, skjønte jeg. Ikke spør han, så lærer jeg en. Jeg lærer. Jeg forstår folk bedre, og så... Jeg taper ingenting. Han gjorde jo... Hvis jeg hadde feil, hadde ordentlig feil, sånn, på en dum måte. Han ledde jo av det, men jeg blir jo med og le. Han var jo dansk, ledde jo av dansk dans. Så det er sånn, best sammen, ikke rett på å spørre, og det... Altid på ungdomsskolen, barneskolen, alltid redd for å trekke opp hånden, både redd for feil. Lærte jeg. Nei, det er ikke noe å si. Alle gjør feil uansett. Men på campen så er jo disiplin. Dere ble jo slått daglig. Og... Nei, Nils! Det var jo helt åpenbart at det var disiplin, ikke sant? Mm. Og det kan man kanskje tenke at skolen er litt redd for, å ha disiplin, sånn som jeg skulle hatt når jeg gikk på skolen.
Hvordan opplevde dere at det var klare og tydelige rammer, det var regler som ikke skulle brytes, det var rett og slett disiplin? Gjorde det, og som påvirket det læringen deres og tiden deres der? Det var sånn jeg kom på camp da. Plutselig stod jo Mac'et der og de andre, masse regler plutselig. Tusenvis regler, jeg var jo helt bombardert. Kom opp i det der vi spiser da, matsalen. Så var det liste, masse regler, mobilbruk. Jeg hadde med to ekstra mobiler. Jeg leverte det inn på 35 minutter. Der står jo Mac'et, da skal du rett hjem. Det vil ikke jeg. Jeg har fått den sjansen, jeg må bruke den sjansen. Så det tok meg sånn 35 minutter, leverte i mobilen, ikke sant? Mange folk brøt reglene. Det gikk jo ikke så bra for alle, for eksempel deg. Ja, jeg hadde med en bil, og så tok de meg og kompisen min, fordi at vi var så trøtte på morgenene. Så vi brukte mobilen i natten. Dette er det første gang du hører, Omar. Ja. Det er ikke for sent å gjøre noe med det. Men når jeg ble tatt, så fikk jeg litt sånn oppskjerping. Og med disiplin hvor jeg tenkte, det er ikke noe, har ikke mobil, og jeg klarte på en måte å snu inn døren til meg, og jeg klarte liksom å våkne med på morgenene. Og det var liksom sånn, for eksempel, husk på kvelden, så hadde vi sånn ting hvor alle skulle være stille et minutt, og høre på sånn berolig musikk, og i begynnelsen så klarte ingen å være stille, og alle bare skrek ut og ropte og køddet seg. Men etter hvert så ble flere og flere stille, og flere, vi hadde det som et mål, og dette var stille hele greien. Så, ja. Mm. Jeg husker jo det at det var, det er jo alltid noen, og jeg hadde vært en av dem. Ikke hadde klart å holde kjeft, og skal ha den latteren hele tiden, og den oppmerksomheten, ikke sant? Det hadde ikke gitt seg helt. Og så husker jeg den endringen som kom når du tok den lederrollen. For dere var en sånn 5-6 stykker som var umulig å få til å holde kjeft når det skulle være sånn stilletid og sånne ting. Det var knuffing og latter og spektakel. Og så endret det seg når du begynte å du synes ikke det, eller det som skjedde, tror jeg da, var at det var ikke lenger ikke tøft å følge med. Fordi blant de 6 gutta så var det jo sånn at det var ikke tøft å følge med, det var ikke tøft å skulle lære noe. Det var sånn. Så når du bestemte deg for at nei, nå skal det være tøft å lære, så er det til slutt en som sitter igjen og ser seg rundt. Han får ikke noen respons på apekattstrekene sine eller noen ting, og så bare ser han bare, ok, han ga opp. For det var ingen respons å få. Og da ble han sur. Ja. Nå får jeg tegn fra, for det er jo... Jeg oversetter den i 5 minutter enda. De er jo strengt på tider her. Ja. Nå sier Omar at vi må gå videre. Vi kunne jo prate med dere veldig mye lenger, men dere får se gutta i et senere klipp. Ja. Så jeg synes bare vi skal gi applaus til gutta. Veldig bra. Det er vel liksom... Ja, det var gutta, men så er det jo noen som tar imot gutta etter campen. Og der har vi kategorien foreldre, og vi har lærere, og nå har jo guttas campus, dere hadde jo faktisk litt filmmateriale før vi begynte også, så der har dere et fint klipp som jeg tenkte vi skulle dele, og det er da lærere og foreldre som forteller litt om erfaringen med å få gutta tilbake igjen. Det er jo den gjengangeren at jeg ville ikke, men pappa tvang meg. Og nå angrer jeg ikke. Og ingen angrer. Og det er ikke sånn nødvendigvis at de går bort og prater med meg, men da gikk han liksom rett ut fra gutteflokken og rett bort til meg og sa det var bra. Før guttas campus så var det umulig å få han opp om morgenen. Han... ville ikke på skolen, ville ikke gjøre skolearbeid, ville ikke gjøre lekser. Det var gjerne skulking, og de hadde den der felles greia med at ja, men vi kommer 15 minutter for sent, og det er samme det, og vi kan godt lage en scene når vi kommer inn i klasserom. Og jeg vet ikke om de følte at de kanskje var satt litt i bås, men det blir jo gjerne sånn. Nei, vår sønn, han var, jeg pleier å si, too cool for school.
hadde egentlig kapasiteten, men det er for kult å drive med alt mulig annet, og for kult å ikke være skoleflink. Nå er han en annen gutt. Han er, jeg synes han virker gladere. Han virker mer motivert. Han var hjemme fra skolen forrige uke fordi han hadde forkjølelse, og da satt han og gjorde skolearbeid. Det har aldri skjedd før. Gutta er mye enklere å snakke til nå etter campen enn de var før. De har skjønt at vi vil dem vel, og de er klar over at egen innsats har noe å si for den responsen de får. Det vi har sett i etterkant av campen er at han er mye mer motivert, han virker mye mer engasjert og klar til å liksom ta tak i utfordringene på strak arm. Altså de får en sånn åpenbaring at de faktisk får til det faglige. Mm. Etter at han har vært der, så ser jeg en helt annen gutt. Mye mer strukturert. Lettere å få han på plass når du ser at han er på vei til å bli irritert. Vi er voksne og kan veilede og mene godt, men det at de har fått så gode forbilder i andre voksne som vi kan spille på lag med, har vært i hvert fall viktig for meg. Jeg synes jo at egentlig hele konseptet fra start til holdt på å si gjennomføring til det som skjer etterkant er ekstremt bra. Altså vi opplever at vi blir på en måte varetatt hele veien, og jeg tror også at den oppfølgingen i etterkant er på en måte så essensiell og viktig. Det er der man på en måte fanger opp og får tatt med seg det arbeidet dere gjorde både før campen, på campen, videre i det daglige. Da. Det er veldig dyktige lærere. Og jeg spurte etter første året om det var noen mulighet for at lærerne kunne gi noe av sin kunnskap da, til lærere i skolen. Jeg har forstått at dette her er vel lærere som jobber i Oslo-skolen, kanskje. Men jeg tror de er ekstremt dyktige. Så de er godt håndplukket, tror jeg. Jeg er helt sikker på at både min sønn og alle andre som får den muligheten kommer til å ha veldig stor nytte av det. For at man følger dem i såpass lang periode, og det neste halvåret eller året du står for meg er jo ganske viktig. Det er veldig viktig i forhold til veivalg. Man har funnet et konsept som virker, og som gir en gutta en boost inn i det videre skolearbeidet og på videregående. Jeg vet ikke hva, jeg snakker så varmt om dere, og jeg har begynt å bruke karakterstyrkene på jobb. Nå hadde vi en prøvesituasjon for 2 uker siden i matematikk. Og eleven falt dessverre litt ned og la hodet på pulten. Ville ikke, ga opp. Og da var jeg redd for at vi var tilbake til samme situasjon som vi har vært i før. Og plutselig midt i timen så reiste han seg opp, og så fortsatte han. Og han leverte et godt resultat. Og jeg spurte han etter timen, hva gjorde at du fortsatte der? Og da sa han at han husket guttas campus. Han husker at han aldri skulle gi opp. Ja. Max, han var for ganske god tid tilbake på guttas campus. Og vi er så heldige i dag at vi har morra til Max, Anette, i salen. Kan du komme opp til oss? Jo! Hallo, jeg klemmer deg her da. Hyggelig å se deg. Hei. Hei. Vi har mikrofon på feil side, sånn. Sånn. Vær så god. Du sitter der. Morra til Max. Morra til Max, ja. Han er fra Hønefoss. Vi må bare... Det er sånn det er. Men du, ja, skal jeg få til den først. Når var Max var på guttas campus? I 2020. Wow. Så det begynner å bli noen år siden. Jo, men det er derfor det er veldig spennende å ha deg her da. Og jeg er tilbake igjen for å si takk. Det er 4 år siden. Mm. Hva kan du i dag si er... Sitter du noen ting igjen? Fra guttas campus? Ja. Absolutt. Det endret... tenker jeg, hele han. Mm. Han var gjemt i hettegenseren og hadde AirPods, så det var ikke mulig å få kontakt.
demotivert på skolen, ville ikke stå opp. Dro på guttas campus, kom tilbake som en ny gutt. Wow, hvordan var det for mor? Det var ganske deilig, egentlig. Det var fantastisk å oppleve det, og det sitter i fortsatt. Han har fått seg noen knekker, men i går søkte han på BI. Wow, gratulerer! Men hva gjør det med oss som foreldre? Fordi vi er jo alle foreldre her oppe, og det er jo ingenting som må på å si, skaper like mye bekymring som om unga dine har det bra, og samtidig så er det så få situasjoner hvor du føler deg så hjelpesløs på et vis. Da. Var du der før guttas campus at du ikke visste, altså, at du følte på den hjelpesløsheten? Absolutt. Det har alltid vært, jeg har alltid bekymret meg for Max. Han har liksom aldri, hva skal jeg si, han har ikke vært flink på skolen og har ikke vært motivert for det. Og så vil man jo gjerne hjelpe, og man vil jo gjerne være der og støtte og sånn, men det som skjer er jo til slutt blir man jo bare drittlei av den sure gutten som ikke gidder noen ting. Og da tenker jeg at man ser kanskje det samme som lærerne ser, da. Man ser pøbelen og taperen, og ikke gutten med potensialet og sånn. Og det tror jeg er litt av problemet i skolen også, at man vil jo gjerne hjelpe, og den skolen han gikk på er fantastisk, og de støttet han maksimalt, altså. Men det hjelper ikke når den følelsen av at jeg gidder ikke mer, det hjelper ikke uansett, er der. Så det at de kommer dit, til campen, og blir sett på nytt, tror jeg er hele nøkkelen, egentlig. Hva tenker du når det er 4 år siden han er på vei til BI? Det vet vi ikke, han har søkt. Ja. Men hva tenker du, hva er det som sitter igjen? Altså, er det noen karakterstyrker du tenker som har blitt en viktig del av grunnmuren hans? Eller? Ja, absolutt flere av de. Han ble jo, det er jo dagens mann. Han ble dagens mann i takknemlighet. Ja. Han er kjempetakknemlig. Han gir ikke opp. Ja. Det er jo også en av de. Om han er så flink til å telle til 10, tror jeg kanskje ikke, men Nei. Men vi kan ikke få med seg alt heller. Men han har fått med seg masse av det, ja. Absolutt. Er det også et element at i løpet av de 14 dagene så bygges det selvtillit med tanke på at jeg kan hvis jeg vil? Absolutt. Han trodde ikke han kunne. Og så kommer han hjem derfra og skjønner at han kan. Så ja. Definitivt selvtilliten på både det faglige og seg selv. Ja. Takk skal du ha. Veldig bra. Takk. Veldig, veldig bra. Takk. Ja. Ja. Ronny. Ja, fordi vi har jo andre som også tar imot, og det er jo lærerne. Nå hadde vi jo med en lærer som var førstereis på den campen vi var. Og da tenkte vi, det her er jo en glimrende mulighet til å fange sånne første opplevelser og reaksjoner. Så Håkon, som han heter, som sitter her i salen nå og snart skal opp, han valgte vi å følge gjennom hele campen. Og vi skal få han opp, vi skal først se lite klipp. Vi møter han litt underveis i campen, og så skal vi høre litt etterpå, for det er litt sånn spennende at han står liksom en fot i guttas campus, men så er han jo i vanlig skole også. Det er litt morsomt å høre det spennende der, og hva han har tatt med seg fra campusen til jobben i skolen. Vi kikker på Håkon, det er bare kort. Det er jo enkelte gutter du bare tenker, hvor er du om 10 år? Hvor møter jeg deg igjen når jeg går tur om 10 år? Liksom? Hvor treffer jeg deg da? Er du bussjåføren, eller er du den som sitter i parken, eller er du den som står på talerstolen i Stortinget? Altså?
Men hva det vesentlige her ligger jo nettopp i den der kampen mot utenforskapet da, som jo er så vond både på ja, både for enkeltindividet og på samfunnsnivå. Jo, selvfølgelig. Altså, vi vil jo ha gutter som kan bidra til samfunnet. Og det er jo det er bunnplankene, men det er jo samtidig at det er jo gutter som skal ha troen på at de er verdt noe, at de er i stand til å mestre, at de har noe å bidra med. Det er ganske mange gutter da, som kommer inn her og har gått på trynet gang på gang på gang på gang, og får stadig bekreftet om hvor dum de er, hvor misliker de er, hvor lite de får til. Hvis vi gjennom campen her kan være med og bidra til at, nei, men vet du hva, du er en bra fyr. Skal du smile? Jeg drømmer om å møte deg med stasjonsvogn og bikkje og familie her på butikken om 5-6 år. Da har jeg på at det nådde målet mitt. Veldig tidlig da, å skulle ha familie og stasjonsvogn og bikkje om 5-6 år. Tidlig. 10 år kanskje. Si 10 da. Si 10. Ja, men da, Håkon, da må du komme opp. Der har vi den. Veldig bra å se deg igjen. Ja, sånn er det å se seg selv på. Du har blitt så høy siden sist. Du har blitt veldig høy. Du sitter der, ja. Ja, sånn er det å se seg selv på film. Det er en korrekt gjengivelse, er ikke det? Jo da, det er jo litt rart, men jeg synes det kom greit fra meg. Ja. Jeg husker vi satt i trappa. Ja. Første dagen. Ja. Og så snakket vi sammen. Og så husker jeg en av de tingene du sa var, du ante jo ikke om du var, for å bruke et godt norsk uttrykk, cut out for it. Om du kom til å prestere. Nei. Blant disse flinke lærerne og sånne ting. Så du var jo omtrent, opplevde jeg deg like usikker som gutta. Ja, jeg var jo det. Jeg var jo første reis, og jeg hadde jo på en måte hørt mye om hva det var. Og hadde en idé om hva gikk det, men det er noe med det også. En ting er teorien, en annen ting er praksis å komme og kjenne på det. Så jeg hadde nok kjent det på et forventningspress. Og en forventning, sånn som Omar var jo tydelig på at vi rekrutterer folk for å levere. Og da er det bare å levere. det er jo en tillitserklæring å få lov å være med. Og en anerkjennelse, først og fremst. Så jeg valgte noe helst å se på det sånn. Ja. Hva var det du opplevde som spesielt ulikt skole? Klart, det er jo det at du er med guttene hele døgnet. Ja. Vi følger jo de fra vi vekker de om morgenen til vi legger de om kvelden, og alt imellom det. Og så er det jo bare gutter, så det oppstår en litt egen dynamikk bare i det. Og det var veldig spennende. Ja. Men også, det er lov å si at du kjente på det underveis. Ja, definitivt, og det kommer jo frem i filmen også. Du blir jo litt sånn kokt i hodet, for du er jo på jobb 24 timer i døgnet, og så Omar sier, så klokken 11:30 når alle har lagt seg. Da skal vi begynne å ha møter, så skal vi evaluere dagen, og så skal vi snakke om guttene, så skal vi på en måte legge planen for dagen som kommer. Så du er jo på en måte i beredskap hele veien. Så ja, for alle, du blir godt sliten. Og, ja. Men hva var din motivasjon for å utsette deg for dette her, mens kone og barn var hjemme og lurte på hvorfor er ikke du her og hjelper til? Ja, hva er min motivasjon? Jeg synes jo det er gøy å kunne være med og prege og påvirke og følge unge gutter i utvikling. Så ungdom generelt, det er jo derfor du blir lærer. For du ønsker å være med og kunne være med og prege og påvirke og se en utvikling. Og så er det noe som er litt utenfor boksen, noe som ikke er helt vanlig blant vanlig norsk skole i dag. Og det å få lov til å teste ut det var kjempespennende. Men det å kunne gjøre en forskjell, kunne bidra til at noen lykkes med å ta steg inn i voksenlivet. Mm. Handler litt om, for dere jobber jo, det er jo som et intensivt prosjekt. Ja. Det er veldig sånn, du er jo da i skriving, du setter i gang prosjekter, og er det noe tilfredsstillende der også at du får en sånn konsentrert periode? Selvfølgelig er det det, og det blir jo sånn, altså, måten vi jobber på er jo det at vi skreller liksom litt ned, ting ned til beinet. Ja. Det er grunnleggende ferdigheter vi jobber med. Vi har ikke et sånt kompetansemål-jag og masse på en måte, ting som vi skal gjennom for å nå et mål igjen. Vi skal øve på grunnleggende ferdigheter, og for vårt vedkommende så er det jo skriving. Og da er det tilrettelegget for å få guttene til å oppleve skriveglede, rett og slett. Det handler om å produsere tekst. For veldig mange av disse så er det jo
å skrive seg selv en stor bøyg, og det å flytte ting fra hovedet ned på papiret gjennom fingrene, det er vanskelig for veldig mange av dem. Mm. Men det å legge til rette for øvelser og oppgaver der de faktisk opplever, ja, nå har faktisk, oi, shit, jeg har produsert en del tekst. Og så kunne bruke det, og så kunne veilede på det. Vi, Ronny og jeg, lager en tv-serie nå som heter RISK. Mm-hmm. En av personene vi møter der, han driver et svært firma, og han forteller oss at min oppgave på skolen var å ikke være flink. Mm. Det var min rolle. Ja. Og så har vi en camp full av gutter som har den rollen. Mm. Det er ikke være flink. Og så ser vi at på 12 dager så er de ferdig med Pythagoras. Ja. Gjør det litt med deg som lærer når du kommer ut i skolen også, når du møter da de som du ikke kommer igjennom til. Du kommer ingen vei. Ja. Men oppholdet på campus må vel ha lært deg et eller annet om hva som finnes der. Ja, selvfølgelig. Og noe av grunnen tror jeg at vi lykkes på camp, det er for det første at vi får skrelt vekk en del ytre støy. Vi kommer vekk fra masete foreldre og slitsomme småsøsken, og gjerne et sosialt miljø som tar mye oppmerksomhet, sosiale medier og mobiltelefon, skreller vekk en del av det, og så på en måte får begynne litt på bunnen og si at nå er vi her, nå skal vi jobbe med matte, vi begynner på det nivået der, for det er der du viste at du var, og så begynner vi å jobbe derfra. Og så en annen ting som tror jeg grunnen til at vi lykkes, det er at vi kan være med å bryte noen mønster. For mange av disse har gjerne en rolle der de kommer fra. Og i den rollen så ligger det en forventning. Sant? Mamma maser på meg, og fordi at jeg er sen, og så blir det en negativ synergi der. Søskene maser, så blir det en negativ synergi der, og så blir det lærerne maser. Men at vi klarer å bryte noen mønster, da, og så starte litt på nytt igjen. Så det tror jeg er i hvert fall noe. Nå har Omar, som jeg vet er veldig streng, vist oss tegn igjen. Har du vist tegn igjen? Ja, ja, igjen. Men hva er det viktigste du tenker guttaskampus gjør for gutta, sånn i forhold til din erfaring med skole, når de kommer tilbake? I korte trekk, å gi de troen på seg selv. Ja. Det tror jeg er det viktigste. Kort sagt. Veldig bra. Ja. Vi må se litt mer film, fordi nå har dere sett den innledende fasen, som jo i og for seg det skjedde enormt mye med der. Det var bra reise der, Alvar, i den timen der, Alvar. Når du gikk fra minus ti til fire, så det skjedde mye en time, men nå skal vi flytte oss litt mot slutten av campen, og det er her vi kanskje begynner, altså Nils og jeg begynte bare å litt sånn hoderyst, hva er det som skjer her? Altså dere så at når det var vekking var 8.30? Ja. Dette klippet her, det begynner med at en gutt som heter Sebastian, han har gjort en avtale med meg at vi skal møtes klokka 7. Jaha. Ja vel, da stilte jeg opp klokka 7 oppe utenfor soverommet der, og da kommer Sebastian, og dette er da en tredje eller nest siste dag, tror jeg. For Sebastian har noe ugjort i matematikk. Jeg tror vi kikker på det. Hva skjer, gutta? God natt! Men Sebastian, da møtes vi i morgen tidlig, da. Ja. Sebastian, ja. Når før vekketid, hva skal du nå? Skriv og matte. Skriv og matte? Jeg er helt ferdig. Jeg skal gjøre repetisjon. Og så, sånn at jeg husker det til jeg kom på skolen. Det er så rått det. Ja. Fantastisk. God morgen. Bra. Kan du fortsette repetisjonen? Der er vi. Ja, ferdig. Så jeg må bare vise trappen. Ja, det må du faktisk. Jeg begynte der. Ja. Ja, det var helt der. Det er så bra levert. Kommer det enda flere? God morgen. God morgen. Fantastisk. Alt dette. Så mange ark. 11 ark. Alt det her jobbet jeg hardt for. Fortell litt hva slags følelse gir deg når du ser å ha vært gjennom alt det der i løpet av campen der nå.
Jeg blir veldig stolt om meg selv. Det, vi har vært der bare... Vi ikke ferdige her engang. Og jeg er allerede toppen av trappen. Og så jeg føler jeg sånn... På skole føler jeg at jeg er den dårligste i matte. Men når jeg er her, og jeg greier å komme så langt, da mister jeg den følelsen av å være dårlig i matte. Så når jeg begynte, da var jeg, var jeg her nede, så gjorde jeg den. Så gjorde jeg den denne samme time. Og så da har jeg jobbet meg opp da, hver time. Og gått da, steg for steg. 9, 10, 11, 12 er jeg her nå. Det er før vekketid på morgenen, og det er 14-15-åringer som står opp på egen maskin. Og det er de samme 14-15-åringer som kom ut av bussen her for 12 dager siden. Og da skal jeg love deg, da var det ikke mange som trodde at de skulle sette vekkeklokka på klokka 7 for å stå på regn og vatten. Ja. Og da skal jeg prøve å komme hit også i dag. Så ja, jeg er ganske stolt over selv, og nå skjønner jeg mest det, som nesten alle andre. Det er ganske ting. For en forvandling på 12 dager. Det går fra liksom at du kaster opp når du hører ordet matte. Og så setter du på klokka frivillig klokka 7, for du skal opp og regne, for du skal gjennom. Du skal ha det der i siste klistremerket. De fleste sliter med å få opp en 14-15-åring. Ja, helt utrolig. Det var hele trappa. Ja. Hva tenker du til alle i klassen vil tenke når du kommer tilbake nå? Nei, det å se meg jobbe i timen må jo være en rake for dem. Nei, ja. Det er jo... Jeg tror det må være en stor forandring. Jeg kunne vi tatt med oss noen foreldre akkurat nå. Så nå skal jeg vise dere noen ting, så skal jeg ikke si hva. Lister og min dør er her. Og fortalte dere gutta dere som stod opp litt før, så dere bare får en matte her så gøy. Nå hadde du ringt politiet. Faen, det er som har foregått her, liksom. Hvis jeg hadde spurt deg den dagen du kom hit første gangen og gikk ut av bussen, tror du at du kommer til å, noen gang å fikse matte? Nei. Nei. På skolen? Ja. Godt spørsmål. Altså, jeg har aldri vært noe spesielt flink i matte. Jeg har sikkert sagt, kanskje. Jeg har liksom fått egne bøker og sånt til det som er mye enklere. Nå har du vært noen dager på camp, og så spør jeg deg igjen. Tror du du kommer til å fikse matte? Absolutt. Ja. Jeg har kommet ganske langt. Hvis jeg fortsetter som jeg gjør her på skolen, så ja, selvfølgelig. Det er eneste jeg gleder meg til når jeg står på matte-timene. Så ja, jeg tror du kommer til å fikse mye av problemene mine. Det gjør jeg helt sikkert. De har faktisk vist at de vil ha noe bedre ut av meg. Og så føles det at du plutselig våkner om morgenen og tenker, faen, nå skal jeg på mattetiden, jeg gleder meg. Det er rart. Men er det riktig å si at du har lært mer matte her enn du har gjort i 9 år på skolen? Absolutt. 100%. Det er sant. Sebastian, husker du at jeg sa at jeg gleder meg til å vise dere at dere kan mer enn dere tror? Ja. Ja, du husker. Trodde du på meg? Ikke egentlig. Nei, det er det. De pleier ikke å tro på meg når jeg sier det, men jeg vet det. Og det er en utrolig god følelse. Jeg tror det er en av de beste følelsene som mattelærer. Ja. De har lært mer matte på 12 dager enn de aller fleste gjør på 10 år på skolen. Her vi driver. Applaus for gutta. Ja, Omar. Det er vel betimelig å sende den videre til deg. Ja. Når Nils sier hva er det vi driver med, så er det vel da implicit hva er det vi gjør i den offentlige skolen? Ja. Som ikke helt treffer disse gutta. Det var jo litt ledende spørsmål her. Ja, det var jo det. Det var jo det. Jeg har lært mer på 12 dager enn på så mange år på skolen. Det var ikke noe tvil om at det var entusiasme og hentet opp. Og så, ja, da, ja. Og vi gleder oss veldig over den entusiasmen. Ja. Vi ser jo at den er der. Ja. Vi er veldig avhengige av å ha et godt samarbeid med skolene, og det jobber vi med. Det er vel utviklingsområde nummer én, å få en best mulig dialog. Vi håper jo at vi gjennom boken og filmen
og besøk kan få lov å formidle noen av de metodikkene som vi har på camp. Mm. Men så er det noen ting vi har her. Jeg skal gjøre det kort her. Det er, ja. Klokken går. Ja. To ting jeg skal fremheve som gjør at det på en måte blir litt urettferdig å sammenligne oss med skolen. Det ene er vi har tre voksne på 15 gutter. Og det er en kjempestyrke, så ikke ta ressurser fra skolen, folkens, tvert imot. Det trengs mer ressurser. Det er det ene, men det andre, og det som kanskje er det viktigste, det var sagt, det er helheten her som teller. Ivar Frønes har skrevet en artikkel i boken som heter «Kan to uker forandre retningen på livet?». Og så har han et begrep som jeg ikke hadde hørt før han kom på banen, liminalitet. Det å ta en ungdom i rette alderen helt ut av den vanlige settingen, sette den inn i en helt ny setting med nye forventninger og premisser, og folk kan faktisk endre retning. Vi har hørt historien om Max her. Vi har sett mange Maxer. Så det er noe med det å dra en ut av den settingen man er. Og her tror vi kanskje det med intensive læringsløp bør inspirere skolen. Til, i stedet for å gi 2 timer i uken eller 3 timer i uken spredt utover, kan man gjøre det på andre måter. Det er noe tydelig der å høre gutta si, ja, men en vanlig mattetime på skolen, så går jeg bare ut, så er jeg liksom bare ferdig. Ja da, ja. Det var tydelig at de så en sammenheng, og det der med å ta de ut av en sammenheng blir jo, oppleves jo ikke mindre viktig, hvis du tenker på det der trykket fra sosiale medier, og det, dere tar telefonen fra gutta. Ja, de, vi tror i hvert fall vi har tatt de fleste telefonene. Nei, men etter hvert så, i begynnelsen var det jo ramaskrik, som det ville vært for de fleste, men etter hvert så virker det som det fungerte helt fint. De fikk den ene timen hver kveld, og så kunne man ha fokus på noe annet. Det er helt rett. Stramme rammer, faste regler og rutiner, en vet hva man går til, og voksne som er samstemt. Ja, ikke sant. Vi kunne snakket, men, ja, vi kunne snakket mye om det, men vi hadde lyst til å trekke fram at dere har jo en veldig, altså dere har noen støttespillere. Ja. Det vil lov å si litt grann om. Veldig. Altså, vi er et spleiselag, offentlig og privat. Uten det spleiselaget så hadde det ikke vært noen gutters campus. Og flere av dere er til stede her i dag, og tusen, tusen takk til alle som støtter prosjektet vårt. Og på dette arrangementet, spesielt Kavlifondet og Kappelendam har vært med og sørget for at vi får et godt arrangement her. Så det er mange gode krefter som går sammen for å få til det her. Og så er det jo... Ja, Per var jo faktisk inne på det her, at det er vel en som har vært veldig sånn, viktig her for at hele greia tok av. Ja. Ja, det er mange sånne milepeler i dette prosjektet vårt, og et av de var da vi kom til styret i Evenastrup-stiftelsen med et knippe med ideer. Vi hadde 5 ting vi gjerne ville utforske. Per nevnte det her. Vi skulle sjekke Sverige og Skottland og jeg vet ikke hva. Og så hørte Evenastrup på oss og styret i sånn cirka et kvarter og sier han, nei, men dropp det der. Gå videre med drengeakademiet, gutteakademiet. Da sparte vi et år i utredningstid og gikk rett på en sak som han hadde tro på og så det. Så han hjalp oss ikke bare med å støtte det økonomisk, men også faktisk å få oss rett på rask spor. Han så det litt før vi så det. Så veldig takknemlig for Evenastrups allmennyttige stiftelse som har vært med oss, og er som eieren vår. Og her... Vi har han i salen, har vi ikke det? Eller vi sier vi har sønn? Vi har sønn i salen. Jeg ønsker han velkommen. Ja. Henning Astrup, kjør på. Henning. Kjære alle sammen, først og fremst så skal jeg hilse fra min far. Han skulle veldig gjerne ha vært her i dag. Han er dessverre syk, så dere må ta til takke med meg. Men han blir veldig glad for å høre at det er så stor oppslutning om dette arrangementet. Da vi i stiftelsen for noen år siden hadde besøk av Omar og Per og Magne, tror jeg det var, som da kunne fortelle at det tar 14 dager å endre et liv for gutta. Da fikk vi jo store forventninger. Ideen var så god at vi sa ja med en gang. Disse forventningene er på mange måter overgått. Og som vi ser av filmklipp og andre rapporter vi får, så fungerer dette veldig godt. Jeg hadde personlig mine tvil til at det kunne ta 14 dager, men min far han trodde på dere, og jeg tok åpenbart feil. Takket være andre stiftelser, bidragsytere, politikere, lærere
og mentorer, så har denne campen vokst til flere steder I landet, og alle har bidratt til at dette har blitt en stor suksess faglig. Men når det sagt, så det faktisk gutta selv og den innsatsen de legger ned som skaper resultater. Og jeg synes vi skal gi dem en stor applaus I dag. Helt til slutt, kjøp boken og takk for meg. Omar veldig utypisk guttas campus, men vi veldig på overtid. Men har vi tid til et lite filmklipp til? Det litt fordi, ikke bare fordi vi får da se Omar I servitørrolle. Fordi de har en tradisjon I guttas campus at når campen over, så... Det de voksne som serverer middag? Ja. Da har gutta stått i 14 lange dager, nå det de voksnes tur. Og så det noe her med at dette avrundes med guttenes tale, og da jeg filmet det, så bare det traff meg så I brystet, for da fikk man virkelig se dette her med at ja, det det faglige, men jammen meg så tar disse gutta med seg disse karakterstyrkene. Skal vi kikke på det? Det bare 3-4 minutter. Vær så god. Ok, dere klart, Charlie? Ja. Bra, nydelig. Det som viktig nå, at du gjør ditt aller beste. Du viser oss det som du har lært her på camp. Og så ønsker vi dere masse lykke til. Vær så god, sitt I gang. Gikk det greit? Tenker du så var det? Vanskelig. Jeg tror jeg fikk den 80% på prøven. Easy. What is? Var det der? Ja, drit easy. Ja, det gikk fint, tror jeg. Ja. Tror jeg kom cirka dobbelt så langt som sist gang. Det I hvert fall stor forbedring. Ja, så bra. Ja. Så nå det festmiddag. Ja. Tre retters. Servitørene det oss, ledelsen og lærerne. Guttene gjestene. De har jobbet hardt, og nå det belønningen. Ja, det utrolig mål, da. Ok, det avslutning. Jakob, du var førstereisgutt her. Hva tenker du nå som du har vært igjennom hele campen nesten? Altså, for min egen del, så jeg blitt prøvd på mitt eget toleransevindu. Selve egenskapet? Hvor tid skal han konfrontere, hvor tid skal han stryke med hårene, hva kamper skal han ta, hva kamper skal han ikke ta. Og vi har hatt gode stunder, og vi har hatt tyngre stunder. Jeg kjenner jo selv, jeg ganske kokt I hovedet, jeg må innrømme det. Men alle gutter her har jo egentlig overprestert. Det neste som skal skje nå, guttetaler. Leo, kom igjen! Jeg skrev et helt jævla ark. Før guttas campus så tenkte jeg at dette her ikke var noe for meg. Men for å si det sånn, det var det. Og grunnen til det alle de voksne som her, alle de nye venner jeg har fått, guttene som her, som har et strålende smil på munnen hver dag, våkner opp. Ikke akkurat alle våkner opp så jævla fort da, men alle våkner I hvert fall opp, som bra. Ja. Det noen emosjoner her også, som jeg ikke kjenner merke. Og det kanskje det, altså, jobber du som lærer I dag, tenker jeg, så må det være noe sånn I ryggmagen som driver deg. Altså, du må være glad I ungdom. Du må ha en intensjon og et inderlig ønske om hva som betyr en forskjell. Og det tror jeg vi kan. I en av skrivetimene så hadde vi om takknemlighet, og vi skulle skrive et brev til en person vi var skikkelig takknemlige for. Jeg tenkte på hvor lite jeg har vist min takknemlighet til de jeg glad I, og de som rundt meg.
Og det har jeg lyst til å forandre på. Så jeg har lyst til å være en ny person fra etter her camp. Si takk mye mer ofte og vise at jeg er takknemlig for alle de som er rundt meg. Ja, men det var det. Da er vi jo solidt på overtid, men dere, det er vel sånn at hvis noen kjøper en bok og har lyst til å ha signaturer, så er det rom for det. Absolutt. Så det er fortsatt mulighet til det. Ellers så sier vi vel takk. Og så står det noen her. Vær så god. I all takknemlighet må jeg få lov til å si da. Vi skal ikke dele ut klistremerker til dere som har vært forfattere, men dere skal få blomster. Og dere skal også få en eksklusiv forfatterkopp. Så hvis dere tre, pluss du Terje, vil komme opp, så skal vi dele ut blomster og kopper. Da. Tusen takk for blomster og hyggelige ord. Veldig kjekt. Hvis vi kommer til å skrive en bok til, men veldig kjekt å ha gjort det. Tusen takk for oppmerksomheten. Da er vi ferdig, folkens. Litt på overtid. Beklager det. Det er første gang vi gjør akkurat dette programmet her. Så dere får ha oss tilgitt. Og så vil jeg si super tusen takk. Jeg kjenner akkurat nå at jeg har glemt å kjøpe to blomster. Men derimot så vil jeg gjerne invitere deg på en bedre middag, og dere skal få en blomst senere. Ledet dette på en fantastisk måte. Takk for oppmerksomheten, og boden er fremdeles åpen.